elitseriekamper for Sandefjord fra tidligere. Da vi i gang. Det har vært snakket om fysiske dueller, knokkelkamp. Bengt, er det det vi får se? Ja, det tror jeg jo. Nå begynner det å regne igjen her. Det betyr at banen blir... Ja, betyr at banen blir sleip. Det bruker tid med ballen. Starten er bra. På kanten, Rolandsson har hatt gode innlegg. Kommer Haugen på et fint løp. Orlov i midten! Ja. Ikke mye om å gjøre at han kommer godt foran Baranov der. Ja, bra brannangrep, og Haugen igjen da, som er villig til å ta disse lange løpene, så er det bra bevegelse der inne, Orlov, og så er det Barmen som henger, men lykkes ikke helt. Nå gjør det sparket, stusses fra Barmen, men Acosta på bakerste, som vi har sett mange ganger før, dytter litt i ryggen, det er frispark. Ja, Acosta er ivrig på Branns offensive dødballer, men... blir ofte litt vel ivrig, som her. Ja, han har funnet sin plass på bakerste stolpe. Vi har sett det tidligere i sesongen også. Colly har blitt liggende her. Så ikke så veldig dramatisk ut i duellen, men Christian Mikkelsen trenger ikke noen flere skader nå, fordi toppskårer Bamba hinka ut i første runde mot Molde. Kaptein Ulvestad gikk ut etter to minutter mot Odd sist. Og Colly er en spiller med mye erfaring. Nissen var inne på i intervjuet før kamp, inn fra Rolandsson. Det kommer Barmen. Ja. Han gjør de drittjobbene som er så nødvendig på et fotballlag for å skape bedre forutsetninger for både å dem opp i forsvar, men også å sette i gang angrep. Ja, så spretter den over Gjesdal, gir Rolandsson en sjanse. Orlov ligger inne. Rolandsson skyter. Fin redning av McDermott. Ja, ikke Budsen. Colly. Ja, mot Stokke. Treffer tverliggen, og så står Mendy der, og så bruker han litt lang tid. Kristiansund kommer nærmere. Ja, det er jo en stjernemulighet for siden. Haugen og Vega. Orlov og Barmen inne i feltet. Kommer den til Rolandsson. På bakerste der står McDermott. Ruben Kristiansen fyrer. McDermott redder igjen. To store sjanser. To bra avslutninger for to bra avslutningsmuligheter for Brann. Men mål blir det ikke. Nei, det er Colly som sover bittelitt rann. Så er det Rolandsson som får lov til å skyte. Og det gjør han også. McDermott er med på notene. Så er det Ruben Kristiansen. Og McDermott er der også. Men dette kan jo... Han har løftet laget. Kristiansund, ingen som helst tvil om det. Mot Stokke. Skal han få to sjanser her. Faller til Kaludra. Det er straffespark. Kristiansund har fått straffespark. Nå halvannet år siden i, skal vi kalle det opprykksfinalen, så var det Brann som fikk det. Nå er det hjemmelaget som får sjansen fra 11 meter. Til å score sitt første eliteseriemål. Ja, det ser jo faktisk ut som dommer Moen har sitt på det tørre også. Det er Acosta mot Stokke. Og Svein Ovald Moen var godt plassert og veldig klar i sin sak. Nå er det Sverre Økland som kan få æren av å score Kristiansunds første eliteseriemål! Helt nede ved stolperoten. Endelig
skåringen. Ja, den selvfølgelig forløsende. Det eneste laget hittil som ikke har skåret. Det en sterk straffe. Den stolperota. Og jeg innbiller meg fort at Lisiewski en vrien mann å ta straffespark på. Storern, raskern, men ned dit rakken ikke. Nå får vi se om det holder til den første tre poengen også. Det så viktig for KBK at den første forsvareren blir gjort skikkelig, så de ikke får stå sånn for å skåre. Kommer innlegget på hodet til Hassan Karadas. Det Kristian Sundre som halvstappa og brandspiller Ammas. Slår han Kosta den mot Karadas. Ny duell, der Børven! Der får han sjansen sin. Der dukker han opp, akkurat som vi snakket om. Avslutningen blåser over. Ja, det ikke sikkert han får så mange flere av dem, skjønner du. Men flink til å lese hvor nedfallsrykten handler enda. Ja. Spørs på den. Sivert Heltene Nilsen. Vinner Karadas. Så blåses det mot Karadas, og så får altså Karadas det gule kortet. Han har i hvert fall nok fyrt opp her til sin første kamp for sesongen, altså Karadas. Ja, vi ser hvor stort. Det 40 sekunder igjen av tilleggstiden. Det kommer til å bli lagt til mer. Oi, Hopmark serverer Haugen. Colli på etterskudd. Hvor Moen rister på hodet. Stopper Colli det innlegget. Fredrik Haugen får en ny mulighet. Har de fylt på der inne? Kommer innlegget mot Barmen. Det gjør EP en viktig jobb. Så lager Ruben Kristiansen frispark. Frustrasjonen enorm i Brannlaget. Sivert Heltene Nilsen kast. Kristian Mikkelsen slår ut med armene. Mener at dette skal være over nå, og det over nå! Kristiansund Ballklubb har tatt sin første seier i Eliteserien mot fjorårets sølvvinner.